Hallo, hallo. Da skal jeg vise deg noe jeg har bygd. Med denne her. Vent litt igjen. Ja, da er det bakken. Da har jeg bygd en mur her. Nei, det. Porten her, ja. Her. Ja. Vi har et bygg som skjer akkurat. Men det skal jeg også gjøre. Jaha. Jeg kan sikkert bygge en liten mur her. Den blir ikke så fin. Jeg gidder ikke å bruke tid på det. Jeg har lagt et download-link i description. Ja. Jeg viser ikke hvordan jeg lager den prison gaten her, det gidder jeg ikke vise. Men ja. Så jeg da lager en pyramide. Det. Helt til den ikke var jeg var. Ja, det var en sånn. Ok. Det er sånn nødt, men. Vi vil gå på å se her. Åh! A lever! No, det skjer ingenting. Men, det kan se her. Da funker det, vet du. Her går den her. Ja. Så enda et nøpp. Gatehouse. Skjøy. Gå inn oppi her. Det sa han jeg bare ved å lage det noe. Kan du se noe? Bort! Så er det sånn. Så går jeg tilbake hit. Under this. And now it's open! Så kan jeg vise en server hvis det ene åpner den. Nei, det har han ikke. Så har vi games, kanskje? Jeg vil skje. Ok, pluss vet. Jeg skal ikke det. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg skal ikke det. To sikkert det! Nå, man fikk. Ah. I am spectator. Yeah. I'm spectator. There are some things I need to fulle game. Helt en kista. Og litt sånne ting. Så ja. Jeg skal lage en liten ting på single player her. Ok. Jeg trenger bare å være kista. Kom litt her. Litt vann. Ok. Ok. Ja, han føler det så klart. Dommer meg. Så trenger jeg. Behar litt. Det kan være cool. Ja.
Og så trenger jeg litt påkjøm, ikke da. Jeg kan bare la litt felle. Tjener det. Jeg trenger noe det. Jeg trenger noe. Litt grann. Litt ting som tar. Nå vet du, skal jeg dekke for alt sammen her. Det skal funke hvis jeg ikke har hørt en feil. Ja, sånn kan du lage felle. Ja. Det tror jeg den videoen please rate, comment, subscribe. Ja. Lage link til abonner. Den er slutten her. And goodbye!